Kampdag på Nordre Åsen. Høst. Sitring. Nerver. Av alle uviktige ting i livet er fotball det klart viktigste. Ja, der kommer en av de trofaste. Det er noen fine trofaste sjeler som dukker opp her. Se her, da får vi flott vær. Ekte Torshaug-gutt. Torshaug-gutt, Bensebrugata. Kjell Kaspersen. Kjell Kaspersen var jo min helt, da. Han var jo så kjekk og pen. Er han like pen ennå, hører jeg? En av de virkelig store gutta i Skeid var Kjell Kaspersen. Han var lagets faste keeper i 13 år fra slutten av 50-tallet. Kaspersen ble en av landets første kjendiser, og han ble fast keeper på landslaget. Jeg husker ham som en stilig type som representerte Skeid på en suveren måte. Jeg ble medlem av Skeid i 1946. Jeg har fått med meg to cupmesterskap for klubben, pluss det eneste seriemesterskapet Skeid har. Det var en vidunderlig tid. Skeid var i Norgestoppen og høstet heder og pokaler. Selv om det begynner å bli noen år siden storhetstida, så er gamle gutta fra gullalderen fortsatt en viktig del av klubben. Hyggelig å hilse på deg. Jan-Erik, var det det? Ja. Topp type. Ikke husk på Jan-Erik. Nei. Husk bare vi kaller han bare for Puskas. Puskas, ja. Ja. Er det en av gutta? Ja, en av gamle gutta. Ja. Men spilte dere her oppe dere også? Ja, ja. Her inne så hadde vi bastu. Hilsen Skeidoksene. Så snilt gjort da. Det var jo veldig pent gjort da. Skeid, Skeid, Skeid. Det er det beste laget i byen. Og de kjekkeste fotballspillerne. Så, så, så! Bra, bra, bra! Skeid, Skeid, Skeid! Heia Skeid! Hør hvor det suser om de svaga tunge navn. Hør hvor jubel ropet bruser, hvor du har oss i din favn. Når til lek du sammen kaller, når til alders fulle dyst, om vi seiler eller faller, bærer Skeid vi på vårt bryst. Om vi seiler eller faller, bærer Skeid vi på vårt bryst. Da ønsker vi velkommen hit til Nordre Åsen og til årets siste kamp i Oddsligaen. Topp. Stilig skjerf, altså. Markus Ian Båge. Bravo! Nassir Deriani. 14. André Fonsen. Er dette på nettet? Ja! Sentreballen, ja. Der, ja. Bra. Se her, ja. Skeid har siden 50-tallet vært en av de største klubbene i Oslo. Den er ikke den mest meriterte, men er uten tvil en av klubbene som har fostret flest profiler i norsk fotball. Moa møter forretten seg, får du skutt her nå? Ah, det er pent! Ah, Moa banker inn 1-0 på klassisk Moa-mané! Den tidligere Skeid-gutten som har hatt størst suksess i moderne tid er Moa. Han ble raskt så god at han kom på landslaget. Årsaken til å begynne til Skeid var egentlig flere av vennene mine gikk over til Skeid. Og jeg bodde ikke så langt unna heller. Oppvokst på Sinsen Torshov. Følte meg hjemme. Klart at i den alderen har det mye å si at du har vennene dine rundt deg og at du har det morsomt. At det er et godt miljø da, og det følte jeg at det var der. Så jeg føler at jeg har hatt litt av oppdragelsen min i Skeid, hvis jeg kan si det på den måten. Det var da jeg tok valget, og det var i Skeid at jeg vil satse på fotballen. Jeg vil bli proff og har lyst til å nå så langt som mulig. Og det hjelper Skeid meg til å gjøre. En halvfull nasjonalarena får mer å glede seg over. Moa er svært nær sitt andre. Men det får han muligheten til å score når innbytter Tarek Elionossi skaffer Norge en noe heldig straffe etter bare halvminuttet på banen.
sikkert igjen. Moa tomålskårer, og da har han dobblet sin konto med flagget på brystet. Det gjør godt. Med det store tilfanget av spillere har Skeid blitt blant de beste i klassen til å utvikle talentene. I tillegg til Moa har vi Daniel Bråten. Daniel Fredheim Holm. Og Morten Berre. For noen spillere, gitt. De har alle gjort stor suksess på banen. Og det hele startet i Skeid, talentfabrikken på Nordre Åsen. Skeid har betydd alt for meg som yngre fotballspiller. De formet jo meg som spiller. Jeg var der siden jeg begynte å sparke på en ball. For meg så har det vært alt. Det var jo klart det. Og der jeg startet, og klarte jo å komme med på en landslagssamling som eneste førstedivisjonsspiller. Så det var stort for meg å kunne representere Skeid og landslaget. Daniel Bråten er navnet på et av Skeids store talenter. Vålerenga har forsøkt å få han tidligere, og her ser vi hvorfor. Daniel Bråten gir laget en 3-0-ledelse. Skeid skal spille semifinale i NM. Jeg tror årsaken til at Skeid har rekruttert flest spillere er at de har gitt spillere sjansen tidlig. Latt dem spille allagsfotball i en tidlig alder, kanskje enda tidligere enn det de kanskje bør, men da får de den erfaringen mye tidligere enn det andre spillere får. Meg og Moa og Fredheim og de gutta her, vi spilte jo mye i første divisjon. Så det er klart det å få tillit og mye spilletid, det gjør godt for hode og kropp det. De er flinke da. Flinke å ta vare på enkeltindividene der og gir dem sjansen når de kommer opp fra juniorlag og de får prøvd seg på A-laget og de får en ordentlig sjanse. Og som i de større klubbene blir litt annerledes, for da har de litt dårligere tid, så har de litt bedre tid med unge gutta. Så jeg tror det er mye med det å gjøre. Så er de flinke til å få spillet til seg som har potensialet. Skeid kom med i Norgesserien allerede i 1937 og hadde sin storhetstid på 50-, 60- og 70-tallet, hvor de ble cupmestere hele 7 ganger. Tenk på det, 7 ganger. Heia Skeid! For 100 år siden oppstod Skeid på Torshov, den gamle arbeiderbydelen, rett øst for Akerselva. Sakte men sikkert fikk klubben fotfeste i nabobydelene rundt. Sagene. Sinsen. Sandaker. Og Grefsen. Etter hvert ble Skeid populære oppover langs hele Groruddalen. Skeid vokste fram samtidig som industrien fikk fotfeste langs Akerselva. Helt oppe fra Fysja og ned til Grünerløkka. Noe av det som fortsatt er styrken til Skeid, er den brede tilhørigheten klubben har rundt omkring i byen. Skeid er på mange måter hele Oslos klubb den dag i dag.
jeg synes det er så pent her nå. Det er så rene og fine. Ja, ja, ja. Jeg har pusset opp alle de gårdene her, vet du. Ja. Flott, ja. Veldig pent. Formel er Torsøsport. Det er liksom symbolet. Helten er tilbake på gamle tomter. I hjertet av bydelen ligger Torsøsport. Og det var her de kjøpte sine første fotballstøvler. Scheid-butikken, som den ble kalt, hadde en sentral rolle da Scheid ble bygget opp som en viktig bydelsklubb. Det var her, i miljøet rundt Soria Moria, gutta samlet seg før de skulle trene eller spille kamper. Når vi skulle ut på noe med småguttelag, så møtte vi på Soria Moria, og så var det lastebil. Ja. Da vi skulle til Drammen eller noe sånt. Og litt, sånne litt lengre turer. Tore Stensli spilte både fotball og var en del av det sterke bandymiljøet i Scheid, som sørget for at det var stor aktivitet året rundt. Vi drev jo på, vi var ganske brukbare. Ja. Vi spilte jo i toppserien en del år og var gode i alle aldersklasser faktisk. Fra smågutter og via gutter opp til juniorer og seniorlag. Grunnlaget lå i Torshavarken, der var 100 skeidgutter hver dag og gikk på skøyter. Plassen her er ganske flott da. Veldig fint her. Ja. Jeg synes det er litt artig å komme tilbake til gamle områder. Ja. Og særlig når det da Oksefontena, som er et kjent bybilde nå, og liksom ja. Badet der når du var liten, så... Ja, ja, ja. Er det artig? Ja, det er rart å se. Men det var en stor tid altså. Jeg heter altså Knut Andersen, og ble medlem av Scheid i 1938, tror jeg. Og ble småguttemester i 1940. Og spilte senere på det berømte Scheid-laget i 1947, som ble mester i Bergen. Knut Andersen er en av de store veteranene i Scheid. Og han ble også en av landets første fotballproffer. Andersen ble den første Scheid-spilleren som dro til Italia som proff i 1948. Og han spilte 43 kamper for Padova i Serie A, før han kom tilbake til Norge. Ja, det er ikke mindre. I de gamle gårdene på Torshov er det mange gode minner fra de tidlige Scheid-årene. For Knut Andersen startet fotballkarrieren her i den lille bakgården for snart 80 år siden. Jeg bodde jo i Tolleren, litt nedenfor her. Og her i denne portalen som jeg kommer til nå, så hadde vi jo mange fireside-er. Ja. For her var det åpent, vet du. Ja. Og ute på gaten der. Ja. Så gjennomgående portrom, dette altså. Ja. Jeg bodde i første etasje der til venstre. Ok. Vi var 9 mennesker på 3 rom og kjøkken, uten bad. Badet på Sagene Bad hver lørdag. Det kostet 25 øre. Så det er artig å tenke tilbake på. Og her inne i gården her spilte vi også fotball, men da med tennisball. Og vi hadde en veldig streng vaktmester. Og han, for vi fikk ikke lov å spille der, for det hendte jo at rutene gikk også da. Og når han kom, så løp vi. I gamle dager så hadde vi ikke noen baner. Vi måtte spille på løkka, og ungene samlet og lekte ute. Og det var ikke noe TV hjemme. Og
Og jeg må jo huske en historie fra min familie, da hvor jeg bodde. Eller far, vi hadde radio vi. Det var ikke så ofte at de hadde på den tiden, men vi var jo 9 mennesker. Og jeg mener å huske fra 1938 så satte far den radioen i vinduet, og så sto mange barn ute på gata og hørte på. Den går til Brustad, forbi. Sånn skal det være. Han vrikker, vrir. Ah, publikum synes det morsomt. Ah, Christian Henrik, nydelig! Ja, kom igjen, kom igjen! Flott! Det er liten tvil om at selve sjelen i Skeid, det er, altså selve DNA, det er bredden og utviklingen av unge spillere. Der er de rågode, altså. Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Kom igjen! Vi elsker Skeid, gjør vi! Åh, Skeid, vi elsker deg! Så, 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 bra, bra, bra! Skeid! Så, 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 bra, bra, bra! Skeid! Skeid har i dag tilbud til spillere fra de er 5 år og til de er godt voksne. Det er bra jobba, gutter! Klubben favner bredt og rekrutterer spillere fra de fleste områder av Oslo by. Kom igjen, gutter. Alle inn i ringen. Hvis man tenker da at kampen er ferdig etterpå, og man har gjort det beste man kan for lagkammeraten sin, da blir det en bra match. Er dere klare? Ja! Er dere klare? Bra, bra, bra! Skeid, Skeid, Skeid! Dette var rågod kaffe og rågod vafler. Tusen takk. Det var skikkelig kvalitet, altså. Jeg får kikke litt på bildene, da. Se om jeg kjenner meg igjen. Kanskje jeg var med på et lag, ja. Vet jeg aldri. Skeid har alltid satset på utvikling av unge spillere. Og dette har bare blitt forsterket de siste 10 årene. Og hver sesong produseres det landslagsspillere til aldersbestemte lag. Dette er årsaken til klubbens sterke posisjon, og det er den som vil bringe klubben videre og inn i fremtiden.